Så til en russer som har vært god denne sesongen og fått sitt gjennombrudd, har også en 7. plass fra Pyeongchang, som var siste runde med verdenscup før VM startet. Og se på Klimovær, han ned mot bakkestørrelsen, han også. Har ganske greie forhold, men Klimovær er en offensiv hopper, flink til å fly. 97,5 meter, det er ordentlig solid. Ser på hoppkanten, får tråkka rent og står oppreist på hoppkanten, men flink den første fasen utover i svevet og kommer seg kjapt over skia likevel. Og i lufta synes han ligger veldig bra, effektiv flyving.